Ja, vel møtt til en ny time. Vi begynner å be sammen slik som vi pleier. I Jesu navn går vi til vårs og spiser, drikker av ditt ord. Deg Gud til ære, oss til gavn, så får vi mat i Jesu navn. Amen. I dag skal vi lese et litt lengre avsnitt fra Romerbrevet 8 til og med vers 17. Nå kommer vi nok ikke så langt i denne timen, men vi vet ikke riktig hvor langt vi kommer, men vi stopper etter en stund, og så tar vi videre i neste time. Men vi leser allikevel hele det avsnittet i sammenheng. For de som er etter kjødet, attrår det som hører kjødet til. Men de som er etter ånden, attrår det som hører ånden til. For kjødets attrå er død, men åndens attrå er liv og fred. Kjødets attrå er jo fiendskap mot Gud. For det er ikke Guds lov lydig, kan heller ikke være det. For de som er i kjødet kan ikke være Gud til behag. Men dere er ikke i kjødet, dere er i ånden, så sant Guds ånd bor i dere. Men om noen ikke har Kristi ånd, da hører han ikke Kristus til. Dersom Kristus bor i dere, da er nok legeme dødt på grunn av synd, men ånden er liv på grunn av rettferdighet. Men dersom hans ånd, som reiste Jesus opp fra de døde, bor i dere, da skal han som reiste Kristus opp fra de døde, også levende gjøre deres dødelige legemer ved sin ånd som bor i dere. Derfor, brødre, skylder vi ikke kjødet noe, så vi skulle leve etter kjødet. For dersom dere lever etter kjødet, da skal dere dø. Men dersom dere ved ånden tar livet av legemets gjerninger, da skal dere leve. For så mange som drives av Guds ånd, de er Guds barn. Dere fikk jo ikke trelldommens ånd, så dere igjen skulle frykte, men dere fikk barnekårets ånd, som gjør at vi roper Abba, far. Ånden selv vitner sammen med vår ånd at vi er Guds barn. Men er vi barn, da er vi også arvinger. Vi er Guds arvinger, Kristi medarvinger, så sant vi lider med ham, for at vi også skal herliggjøres med ham. I de første versene i kapittel 8 hørte vi forrige time om at så er det da ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Og vi hørte også at om lovens rettferdighet som ble oppfylt i oss, ved oss og gjennom oss, alt sammen ved Jesus Kristus. Og som en virkning av det, så ble det kalt at vi som ikke vandrer etter kjødet, men etter ånden. Så kommer vers 5 som vi begynte med nå. For de som er etter kjødet, attrår det som hører kjødet til. Men de som er etter ånden, attrår det som hører ånden til. Her møter vi et uttrykk vi skal se litt på først. Attrår, hva betyr det for noe? Det viser seg det at i vårt indre, i vårt menneske, natur, der er det en instans som avgjør hva man egentlig lengter etter, trakter etter, hva man har sin glede i, og liens, hva man ikke har sin glede i, og man ikke trakter etter. Da ser vi det at det finnes bare to slags mennesker i denne verden. Vi hører om de som er etter kjødet. De er i kjødet, blir det også kalt her.
Og så hører vi om de som er i Kristus Jesus. De blir samtidig også kalt for de som er etter ånden, altså ånden med stor bokstav, den hellige ånd. Noen mennesker er og har bare kjødet, det gamle mennesket, arven etter Adam, som jeg snakket om. Tidligere har vi hatt et glass her med vann og ask oppi der, og så har vi sagt at sånn ser menneskenaturen ut etter syndefallet. Og da er det slik at de som bare har den Adamsnaturen, har bare det vi kaller for kjødet. Det gamle mennesket, eller forskjellige uttrykk på det. Da står det her at de som er etter kjødet, de attrår det som hører kjødet til. Altså, det som de lengter etter, trakter etter, har sin glede i, og så videre, avgjør liksom de ting. Det er bare det som de attrår det som hører kjødet til. De kan ikke noe annet. Og det står like frem her at kjødets attrå er død. Det vil si, åndelig sitt, åndelig død. Der er, i det mennesket som ikke er født på ny, det er det ingenting som er virket av den hellige ånd, av Guds ånd. Det har bare de gamle mennesker. Det trakter etter, lengter etter, har sin glede i denne verden, i det som hører kjødet til. Og det står også om det at de som er etter kjødet, der kjødets attrå er fiendskap mot Gud, det er ikke Guds lov lydig, kan heller ikke være det. Kan vi ta et eksempel? Hvis vi nå kunne ha tenkt oss, for et menneske, som av naturen, sånn rent menneskelig, er så mild og god og vennlig av seg som det. Ja. Og samtidig, hvis også det mennesket legger vind på å leve etter Guds ord, etter alle formaningene vi finner i det Nye Testamentet. Men det er et slikt menneske ikke er født på ny. Så er alt som det mennesket attrå har sin glede i, og alt som kommer fra det mennesket, det er død. Det er dødt. Åndelig sett død. Men så står det, de som er etter ånden, med ånd med stor bokstav, den hellige ånd, de som er i Kristus Jesus, som vi også brukte uttrykket her, og som brukes uttrykket tidligere i Romerbrev 8, hva er det de attrår? Hva er det de lengter etter, trakter etter, har sin glede i, just fordi at den hellige ånd bor i hjertet, eller vi kan si også Jesus bor med troen i hjertet, det er det samme ting. Der er skjedd en ny fødsel. Man har fått en ny natur. Vi har tidligere vist to glass, et med vann med aske og et rent et. Guds bare har den gamle naturen enda. Men de har fått noe helt nytt. Den hellige ånden er flyttet inn. Jesus selv bor der inne. Og da kan vi spørre, hva er det han attrår? Og hva er det den som er født av Gud egentlig har sin glede i, lengter etter, trakter etter, og så videre? Det er det som hører ånden til. Det betyr ikke det at ikke det gamle mennesket er der, og at man kan kjenne på lyst og fristelser. Ja, ja, det kan man. Men det er ikke det som gir man egentlig noe glede lenger. Dypest sett. Der kommer en helt nytt inn i den instansen her inne, som gjør, hva er det du som er født på ny, egentlig lengter og trakter etter? Jo, det står der her. Åndens attrå er liv og fred, vers 6.
Hva slags liv? Det evige livet. Hva slags fred? Den himmelske harmoni, som hører Guds rike til. Det er det du lengter etter og trakter etter. Selve det evige livet. Ikke bare det at man skal leve til evig tid, men selve kvaliteten, innholdet i. Hva er det evige livet for noe? For saken er den, det begynner jo allerede her på jord. Der et menneske blir født på ny, blir Guds barn, og hvordan man blir det, det har vi hørt tidligere i Romerbrevet, ikke med gjerninger, som en ugudelig, som ingenting har, men med tro på Jesus Kristus. Hvordan kommer den hellige ånd inn i hjertet? Det er ved troen på Jesus Kristus, og han alene som flytter og den hellige ånd inn i hjertet. Og i Johannes evangelie kapittel 17, i sin ypperste prestlige bønn, så sier Jesus, dette er det evige liv. At dere kjenner deg den eneste sanne Gud, og han du utsendte, Jesus Kristus. Der du blir kjent med Jesus, som din frelser, der får du del i det evige livet. Og du som har erfart etter, du vet også det. Hvem er det du egentlig lengter etter? Jesus. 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 Han som du fikk møte, som ordnet hele frelsespørsmålet for deg. Du ser, det evige livet begynner her på jord. Og når han flytter inn i hjertet, så lengter du etter det å få eie Jesus. Men ikke bare det. Vi har hørt om lovens rettferdighet som ble oppfylt i oss og gjennom oss. Du lengter også og trakter etter å leve som et Guds barn. Å leve i samfunn med Jesus. Det er den hellige ånd som virker det slik. Og når du fikk noen glimt av hvem Jesus er og hva han har gjort for deg, så fikk du også oppleve noe av det, den freden som overgår all forstand, også hjertet, noe av det som har med den himmelske harmonien å gjøre. Kjødets attrå er død, og attrå det som hører kjødet til. Åndens attrå er liv og fred. Og dypere sett så er det ikke noe annet som kan tilfredsstille det. Vi kan ha mange gleder her på jord, det er ikke det vi mener. Rent menneskelig sett så kan vi ha mange ting å glede oss over. Men det dypeste som man egentlig lengter etter, egentlig trakter etter, det er egentlig det fulle, det evige livet. Vi har vært inne på bergprekene tidligere. Matteus evangelie kapittel 5. Og vi har hørt om dette som skjer når et menneske får et nytt sinn, som følge av at den hellige ånd bor i hjertet. Og så begynner det slik, salig er de fattige i ånden. Altså, Guds ånd virker det slik i ditt hjerte. Du står for Gud som en tigger. Jeg har ingenting av det jeg må ha med tanke på mitt Guds liv. Alt det jeg trenger for at Guds ord skal åpne seg for meg, at jeg kan se noen ting i Guds ord, det må jeg få gitt av den hellige ånd. Du må vise meg noe, du, slik at hjertet kan fatte det, se noen ting. Det jeg trenger for å leve som en kristen, jeg må få det gitt. Det jeg trenger for å tjene som en kristen, jeg må få det. Du attrer, du lengter etter, trakter etter. Selve livet i samfunn med Jesus. Og i en av saligprisningene så står det salige de som
hungrer og tørster etter rettferdigheten. Og da er det ikke bare den rettferdigheten vi eier i troen på Jesus innenfor Gud, men den samme rettferdigheten utfolder seg også i vårt liv, som jeg har hørt om ved troen på Jesus. Og lengter og trakter etter å leve som en kristen og tjene som en kristen. Det er åndens attrå. Som er liv og fred. Og som det står lenger i vers 8, for de som er i kjødet kan ikke være Gud til behag. Det gamle mennesket kommer aldri inn i himmelen. Og de som er etter kjødet kommer aldri inn i himmelen. Det er helt umulig. Men de som er etter ånden, som attrår det som hører ånden til, selve det evige liv, som du alt har fått del i her på jord, så skal vi høre hvordan det går videre. Dersom, vers 10, dersom Kristus bor i dere, det er nok legeme dødt på grunn av synd, men ånden, og det er ånden med liten bokstav, det er vår egen ånd, er liv på grunn av rettferdighet. Det må vi ha tag i. Dersom Kristus bor i dere, eller den hellige ånd bor i dere, som vi også har talt om, det går ut på et, der sønnen er, der er også ånden. Det er nok legeme dødt. Hva betyr det for noe? Vi har hørt tidligere om hva døden er, også at vi fikk et legeme som ble underlagt forgjengelighet. Den som synder skal dø. Og det at et menneske dør her på jord, det er noe av det tristeste vi ser. Et legeme som har levd her på jord, og som vi kjenner, og så kommer den dagen. Det må dø. Sykdom og død, så ender det med døden. Og i Guds øyne så er døden, hva skal jeg si for noe? Det er noe hyggelig og noe trist, som følger sønnen. Så hvis om Guds sønn bor i der, så er nok legeme død, så ditt legeme må nok dø, for der sitter også det gamle mennesket. Men hva skjer når et Guds barn dør? Den skal du få tak i. Hva skjer når i det øyeblikket et menneske trekker sitt siste sukk her på jord? Man dør. For det første står det, den som tror på meg, det er Jesus som sier, han skal leve om han enn dør. Når du som er et Guds barn, og har den hellige ånd i hjertet, når du en dag dør og trekker ditt siste sukk, da fortsetter jo du å leve. Men legemet ditt, det blir lagt i grav. Du blir ikke lagt i grav. Men legemet blir lagt i grav. Men det skjer noe mer i det øyeblikket. I det øyeblikket så er du for alltid ferdig med det gamle mennesket. Har du tenkt på det? Syndenaturen. Som vi har hatt ifra Adam, i det øyeblikket du dør, da skilles legeme fra din ånd, og legeme blir lagt i grav, men da skiller du også lag med det gamle mennesket. Da skal du aldri mer kjenne på noe lyst til synd. Aldri. Da er hele din person fylt av Jesus. Fylt av Gud. Der får du fullt ut smake hva det evige livet er for noe. Du fikk smak på det her på jord. Men når du dør, og legemet blir lagt i grav, så lever du. Så møter du Jesus. Og ikke bare det, men hele din personlighet er fylt av Jesus og barn. Så slik sett så vender Gud det som egentlig er trist og tungt og trasig, legeme som måtte dø,
så vender Gud også det til det gode for et Guds barn. Da skiller du lag med ditt legeme, da skiller du lag med det gamle syndenaturen, da er du i samfunn med Gud og med Jesus. Vet du at dette har jeg gått og gledet meg over denne tiden jeg har forberedt meg? Og jeg måtte tenke på en eldre dame som for en 30 år siden jeg var i en bygd her i Norge, og så hadde møter på menighetshuset der. Og så var det overføring fra menighetshuset til sykehjemmet, gamlehjemmet i bygda. Og der satt de og hørte på mens vi hadde møte på bedehuset. Så kom jeg opp og skulle ha en andakt der oppe på huset, og så viser det seg at det var en av damene der. Hun hadde samlet så mange som mulig hver kveld når det var møte på menighetshuset. Så satt de der og hørte. Og når jeg kom opp, så hadde de fulgt med. Og særlig var det en av dem, hun var lam fra liv og ned. Hun satt i rullestol. Men det var en brann etter at de måtte få høre de andre, og så visste hun litt hvordan de hadde med Gud. Så når jeg kom opp, så sa hun etter hvert, du må gå inn og snakke med han på det og det rommet der. Du må gå og snakke litt med henne. Og ganske riktig. Men så spurte hun en gang. Jeg kom opp en dag, en gang senere til samme plassen. Og det at hun var lam fra liv og lære, hun hadde vært i mange år, og det hadde voldt mange problemer for henne i livet. Så kom jeg til å si det til henne. Skal det ikke bli godt, sa jeg, når du egentlig kommer hjem til Jesus? Og så kom jeg inn på det som kommer videre nå etter hvert, da du også skal få et herlighetslegeme. Vet du hva hun svarte? Og sa hun. Det beste skal være å bli kvitt synden, sa hun. Ja. Det var en attrå som var dypere enn det å ha et legeme som var friskt. Det var en attrå å være fri, det gamle mennesket. Tenk en dag når jeg skal være fri. Syndenaturen min. Nå har ikke jeg hatt et legeme sånn som hun hadde. Men jeg skjønner det likevel. Det er noe som er større enn å være frisk her på jord. Langt større. Det er noe som er større enn å ha alt du trenger her på jord. Kjennskapet til Jesus. Og det å bli fri syndenaturen og det gamle mennesket. Hun er flyttet herfra for lenge siden. Hun er fri, det gamle mennesket. Hun har møtt Jesus. Jeg er overbevist om det. Det er til trøst for Guds barn. Åndens attrå er liv og fred. Og hunger og tørst etter rettferdighet. Du får smak på det her på jord. I møte med Jesus, det evige livet. Men du blir mettet først når du kommer hjem. Men så står det mer. Vers 11, men dersom hans ånd som reiste Jesus opp fra de døde bor i dere, da skal han som reiste Kristus opp fra de døde, også levende gjøre deres dødelige legemer ved sin ånd som bor i dere. Kan du fatte det? Dersom hans ånd, altså den hellige ånd, den samme som reiste Jesus opp fra de døde, dersom han bor i dere, da skal han, den samme ånden som reiste Kristus opp fra de døde, også levende gjøre deres dødelige legemer. Tenk på et legeme som er lagt i grav. Hva skjer? Det er liksom ordner vekk, det forsvinner, det blir en del av den jord det kommer ifra. Og så står det at Guds ånd skal levendegjøre dette og dødelig legeme. Han skal reise legeme opp igjen. Han greier det, han.
Det samme legeme som er lagt i grav, det er det legeme som skal reise opp. Det vil si, da skal det være et herlighetslegeme. Tenk på Jesus, som ble lagt, legeme ble lagt i grav, mens ånden, min ånd, overgir Fader i din hånd, og overgir min ånd. Men hva skjedde første påske da? Det samme legeme som ble lagt i grav, den munnen som var tidsstille i døden, nå talte han igjen. Jesus, de hendene som hadde fått merker etter naglemerkene i hendene, nå sto han der levende igjen. Det var samme legeme, og allikevel et herlighetslegeme. Helt nytt. Kan du tenke deg det? At det er det legeme som vi har her på jord, det må dø i den tilstanden nå er i, for synd har satt i preg på det. Men Gud skal i oppstandelsen reise opp, sånn at du også får tilbake legeme. Din munn som du talte med, den skal tale igjen. De øynene du ser med, de skal se igjen. Og du skal møte den frelser med naglemerkene i hendene. Men saken er det, da er ditt legeme et herlighetslegeme. Det er ingen merker av synd hos deg da. Det er ingen sykdom, det er ingen ting som setter sitt preg av synder på det legeme der. Jesus bærer tross alt noen merker, men det er seiersmerkene. Da han døde for oss på Golgata kors. Men du skal ikke bære slike merker. Tenk en dag i oppstandelsen. Så skal alle Guds barn reises opp og få sitt herlighetslegeme, møte Jesus og være sammen med han. Det er mange som tenker som så at når man dør, så får alle det godt. Enten så er det slik at når man dør, ja, så sovner alle inn, og så er det bare en søvn, og noen ganger så er det ikke mer. Jo, det er noe mer. Eller noen tenker som så at når her på jord, så kan vi leve for oss selv, tjene oss selv og være opptatt av alt som bare hører denne verden til. Men når vi dør, så skal vi hjem til Gud. Så skal vi tjene Jesus. Det er bare de som har Guds ånd i sitt hjerte når de dør. Det vil si, det er bare de som fikk del i det evige livet her på jord. Det er her det store skjer. Det er ikke døden. Det er her du blir Guds barn. Det er her du blir født på ny. Og de som er født på ny og har Guds ånd i sitt hjerte, ja, de skal leve med Jesus selv om de dør. Og skal reises opp og få sitt herlighetslegeme. Men de som er etter kjødet. Atro det som hører kjødet til. Du får ikke møte Jesus som din frelser. Nei. Dersom noen ikke har Kristi ånd, da hører han ikke ham til. Om noen ikke, som i vers 9 her, om noen ikke har Kristi ånd, da hører han ikke Kristus til. Tenk det her det skjer. Gjennom hørelsen av evangeliet om Jesus. Det er her du kommer til å tro på han. Her skapes det evige livet. Her får du ennå hunger og tørst og lengt og trang. Født av Gud. Og eier du den ånden og det livet, så kommer det til å ende i herliggjørelse i det fullkomne Guds rike. Og enda til i oppstandelsen, enda til med et herlighetslegeme også i tillegg. Jeg leser vers 11 igjen. Men dersom hans ånd som reiste Jesus opp fra de døde bor i dere, da skal han som reiste Kristus opp fra de døde også levendegjøre deres dødelige legemer ved sin ånd som bor i dere.
Så skal vi ta bitte grann med det neste verset også. Derfor, brødre, skylder vi ikke kjødet noe, så vi skulle leve etter kjødet. Altså, man blir kalt for de som er etter ånden, de som er i ånden, de som er i Kristus Jesus. Men som sagt, vi har snakket om før, kjødet er enda i et Guds barn. Selv om ikke vi lever og ferdes etter kjødet, så bor kjødet i oss. Men så står det her, vi skylder ikke kjødet noe, så vi skulle leve etter kjødet. Hva hadde vi hørt i kapittel 6? Hva skal vi da si? Skal vi forbli i synden for at nåden kan bli det større? Langt derifra, vi som er døde fra synden, hvordan skulle vi ennå leve i den? Du har den gamle Adams-naturen. Med lyst til synd, trang til selvlivet, fristes til det ene og til det andre. Men du skylder det gamle mennesket ingenting. Du er gjeldfri overfor det gamle mennesket. Når det gamle mennesket vil komme og ta deg i bruk, og ta det som sin, ta det til fange, du skylder det ingenting. Jesus har kjøpt deg fri fra det gamle mennesket. Og i Jesus tilhører du han. Og så skal jeg få lov til å leve med han, tjene han, bli med framfor han. Vi skylder ikke kjødet noe, slik at vi skal leve etter det. Og her betyr det ikke det. Det betyr ikke det at ikke du kan falle i synd igjen. At det gamle mennesket kan friste deg til oss, og du må bli nederlag i kampen. Det har vi talt mye om tidligere i timene. Men noe helt annet er det å begynne å leve i samsvar med sitt gamle menneske som det der du hører hjemme. Og begynner å vise fram for selvlivet. Nei, kjødet atter er fiendskap mot Gud. Men det er en som har kjøpt dette sine eiendom. Og det er Jesus Kristus. Han har enda tatt bolig i det. Han har enda ved evangeliet, skal jeg si for noe som jeg har hørt før, oppfylt lovens krav om rettferdighet skulle bli oppfylt i oss. Han bor der inne med troen. Han skylder er alt. Ikke for å betale noe for grunn av for å bli frelst, men som et Guds barn, så skal jeg få lov til å by meg fram som et takker for. Takk, takk, kjære Jesus, for jeg får være din. Takk for jeg får tilhøre det. Og så har vi den atro, du skal få eie livet mitt. Og jeg skal få leve med det. Kjødet kommer og frister oss. Takk, kjære Jesus, for du har kjøpt oss fri fra det gamle mennesket. Og når det ble fall og nederlag, så må du til Jesus igjen. Det er et underlig liv å være et Guds barn. Men for en rikdom. Å slippe, og skal si for noe, å være en slave over det gamle mennesket, men jeg skal få lov til å tilhøre min Herre og Frelser Jesus Kristus. Og begynne på det evige liv allerede her og nå. Åndens atro er liv og fred.